话，一样的一部分。Vi må stoppe! Stopp meg med en eneste gang! Dette er ikke mulig. Hvorfor skal dere ta av? Hva er det du? Åh, da er skepset bort igjen. Å herregud, se her, stopp deg! Du som løper i spawnen, synes du? Ja, jævla homo! Hva er det du gjør at du spørser spawn? Ikke sekser dette, nei! Gjør du det? Jeg elsker det. Fy faen, altså, det er helt vilt. Det er dårlig. Fy faen, så sitter han der og krrrr. Å, herregud, hva er det du? Hvorfor? Fy faen, jeg rekker ikke. Ja, men hvordan er jeg bomber der? Jeg må jo treffe, jeg sikter på det. Jeg skjønner ikke hvorfor du hater meg på. Nei, jeg vet ikke. Jeg hater den så jævlig. Se på den brua. Nå må jeg se det. Åh, jeg skjønte skjæring i ryggen! Åh, det var en... Åh, det var deilig! Kiba. Dette er ikke greit engang. Hva nå skjer jeg? Nå... Ja, måtte jeg faen. Det der var din egen feil, ass. Hva er det du driver med, Sepp? Free Fire, og hva, det er jo, hva, her liksom? Dobbelt headshot for deg. Herregud! Altså! De spawnet oss! Ja, yes! De spawnet oss så jævlig. Ja, da tar de alt, vet du. Da skal de løpe inn og voldta de ene til en. Åh, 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 ski, kvinnfolk, jeg er tenkt. Ski, åh, åh, det var deilig. Er det feil når man blir kåt av å fyre på? Nei, vet du hva? Det er helt riktig svar, egentlig. Du er med videre. Det er jo hva fyr! Nei, jeg skjønner ikke. Hvorfor løper du rundt på en spade? Hvem er som gjør det? Teammate! Hvordan er ikke det et hit? Det er kappa B inni jeg spawnet, jeg er helt sikker på. Ja. Jeg har enda ikke spawnet! Kan jeg få noe spawne? Har litt kjøpt på den teamkillingen, men... Det er ikke nametag spawnet. Du har blitt kicka to games på rad. Jeg vet ikke. Men når nametag... Hva faen? Staff, var det det han sa? Ja, det er flikast. Er det en driv... Er du seriøs? Hva faen er det han driver? Ja, får jeg hjelp, eller? Ja, just da! Hvorfor gør du rett med spade? Hvor kom du fra? Det er fint. Vi var... Strafing run inbound. Herregud, så dårlig! Det der er det ekleste jeg har sett! Æsj! Jeg skjønner ikke, jeg skyter jo akkurat der vi... Det er så typisk, det er liksom, jeg sikter opp på det vinduet i huset der, og så i det jeg ser bort da, og så skyter jeg ved siden, NÅ!
Hva er de koppene der? Han var nede! Jeg la ned her! Hva faen gjør du der da? Og så går den til høyre! We need reinforcements! Ja, men nå! Jeg skyter på deg! Sitter de gjør det? Herregud, og ikke noe! Hvordan skal jeg slå deg bak ut? Åh! Faen, altså! Åh! Jeg får ikke noe hjelp om det! Det går det, går det. Så ligger du der! Det er en følelse som går over lik, ser du der spillet på 2 og 10 ganger. Fy faen! Åh, jeg skjønner kjæringen trynet med hagle! Åh, Seb, du redder meg. Oi! Sorry. Jeg håper du skulle drepe meg der, Seb. Nå bare kikker. Det er faktisk noe. Takk sånn, jeg vet ikke, jeg har lyst til å fylle meg. Du jinxa det så jævlig, Stian! Jeg visste det! Det var ikke det jeg sa det! Secure a drop zone and signal when ready! Nei! Jeg har vært halvøp! Oi faen! Han er det, hun glemte det. Oi, vi glemte å si det! Kan jeg være så snill og få lov å spåne? Det går ikke noe fortere av å skytte som en liten drikk. Ja, men det er så idiotisk! Ja, men! Han har teamet, den gjør jeg! Hvis jeg er en av dere, så skal jeg skyte dem. Stopp meg! Stå med ryggen inntil en sniper og skytte bunnen av med skytte. Nei, ikke stopp meg! Han var for sent, han tar stille. Nei, Gud, jeg rekker ikke å komme meg bort i gang! Jeg skyter! Jeg hører skuddet! Ja, særlig! Hei, Gud, stopp meg. Det er hver jævla gang! Nei! Jeg så det! Jeg så det! Ja, bak meg, og så sitter en annen der, og så... Herregud, sitter du og camper inn og gjør det der? Å, herregud! Å, shit, og camp! Du, seriøs. Så kommer du til å gjøre det, jeg gjør det! Oi, det var et språk jeg ikke er kjent med. Kan du... Scheying! Det er Scheying, Kobi. Du må voldta opp, vær snitt. Hva du vil? Nei! Du er så kaj, man. Det er jævlig godt. Fy faen, du er stygg, ass! Sitter du der? Æsj! Ja, men i svarte, hvor mange har du på B, da? Charlie Bruce. Herregud, jeg må stoppes, egentlig. Jeg ble stoppet, da, men... Åh! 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 Åja, det må ha skjønt. Åh, det var deilig! Jeg ser jo ganske. Det. Æsj! Sitter du? Sitter du og gjør det der? Er det folk her? Åh, fyf! Åh, jeg har masse på hånden da. Takk. Åh, fyf!
Å, herregud! Hva? Skyt meg ikke, hva? Nå er du død, da! Jeg ser deg ikke! Åh, hvorfor går du bak oss hele tiden? Og så skyter jeg ved siden av. Fy faen, vet du hva, Stian? Jeg er så dårlig. Det er fy faen så dårlig! Kjeft, da. Bare du gjør i små, du, Martha! Åh, herregud! Det er så jævlig. Æsj! Har du salmonella, eller hva faen er problemet ditt? Oi! 10 og 14! Jeg fikk ikke care package til gamer engang! Hvor er du igjen da? Jeg er så blind! Det er så trist! Ja, særlig! Og så sier jeg... Æsj! Du kan ikke sitte i den! Åh! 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 Jeg drepte dem, ja. Åh, ikke! Åh, det var derlig. Headshot. På midten! Åh, du er gæren. Bak deg, Martin. Jeg tatt den. Åh, han er ikke. Jeg skyter deg! Hva er det for et spåk? Åh, kom igjen da, så seriøs. Jeg er spåne! Her nede er oppe. Han er oppe! Jeg er så lei av å dø av han der, ass. Og så har han hoppet ned! Åh, herregud! Han løper rundt i spåne vårt, yay, du er flink. Å, herregud! Stoppe! Jeg sier stoppe! Jeg gjentar stoppe med en gang! Å, jeg banket! Kom, det er skjæringen og drepte meg! Sitt der oppi! Å, herregud! Han fletta da, du er i veien! Fukke med deg! Var det ingenting sånn? Hold på en lag hvor du hadde gutt, du hadde ikke plass i en gang, liksom. Det var deilig! Kan noen hjelpe til? Jeg skjønner deg! Stoppe! B-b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 
Å, så ble jeg skutt på siden! Hva er det du gjør for nå? Jeg spåne! Blubb, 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 jeg vil bli med! Stopp med! Jeg rakk akkurat å bli med! Fint for deg. Nei, akkurat ikke. Så skikkelig furt, eller noe? Så femåring, så jeg har fått skrullsør på kneet. Mamma! Jeg kunne ikke skjønne det, du var i døren. Oi, Gud! Jeg gjør det, hun er ikke svært. Blah!
Dette holder ikke i det helt tatt.